268 hester på motoren, 234 på bakhjulen. En toppfart på langt over 230 km. Her gjelder det til å få bilen til å stå på vippepunktet lengst mulig. Det er grunn nok med å bare trekke frem og tilbake askebeger inn i bilen for å finne det etter vippepunktet. Gi en klapp til dem. Bra innsats.